bare jobber, og det virker liksom plutselig som at det er penger som betyr mest, da. Og han bare... Han blir helt annerledes når han er rundt faren sin. Mm. Og de stockbroker-kollegaene. Det er sånn, han ser så opp til faren sin. Han bare sånn, han lyser når han kommer inn i rommet. Jeg skjønner det, fordi han har aldri fått den bekreftelsen før. Men så når han endelig får den, så han blir bare sånn... Han blir et barn, liksom. Men jeg kan ikke leve sånn. Nei. Alene i London. Mm. Fordi jeg dro for å være sammen med han. Og så er vi aldri sammen. Ja. Nei, altså, jeg skjønner det. Nei, for å være helt ærlig, så har vi ikke hatt det så enkelt her hjemme, egentlig, heller. Altså, jeg vet ikke, det har vært liksom... Det har vært så mye kaos, og... Ja, en uke så... måtte jeg tørke meg med bindene til Linn, liksom. Altså, det er helt... Og Isak, han er... Han er en veldig fin gutt, men han er liksom... Han er så lat, liksom. Eskil? Jeg sitter her. Ja. Du må tåle å høre at jeg er glad for å se Nora igjen. Altså, du trenger ikke å bli sår og sjalu. Jeg er glad i deg også. Sjalu? Jeg er ikke sjalu. Men vi må jo åpenbart finne løsninger, da. Fordi hvis Nora skal bo her nå, så er vi fire personer på tre rom. Er du serr? Altså, her kommer Nora hjem og har blitt dumpet av mannen i sitt liv, og det eneste du tenker på er sengeplass. Altså, kan ikke du stå på gulvet? Kan ikke du... Jeg har ikke blitt dumpa. Nei, du ble ikke dumpa, men... Ja. Det var jeg som reiste fra ham. Ja. Og det er ikke slutt. Vi har tatt en pause. Mhm. Og hvis han virkelig elsker meg, så kommer han jo til å komme etter meg. Da, jeg tror at... Jeg vet ikke, men... Folk forlater jo koner og barn for å være sammen med den de elsker. Og hvis han virkelig elsker deg, så velger han jo deg. Jeg tror det ordner seg. Det er veldig godt å ha deg hjemme inn i hvert fall. Mm. Mm. Er du glad for å være hjemme igjen? Mm. Glad for å være hjemme igjen. Smakte det? Mm. Takk. Det var hyggelig. Det var Linn som laget den. Ja. Det tror jeg ikke noe på. Det er sant. Det er derfor den ikke er noe god.